president. Så denne presidenten var strengere med å sette i gang klokka raskt enn tidligere presidenter har vært, men det går bra. Dette har jo vært en kontroversiell sak til dels. Samtidig så er det jo verdt å merke seg at det er et veldig bredt flertall på Stortinget som nå går inn for å innføre det såkalte vikarbyrådirektivet i norsk lov. Utgangspunktet for Høyre når vi støtter det er ikke først og fremst at dette er et EØS-direktiv. Det er en annen diskusjon. Og Høyre har jo gjennom interne diskusjoner tidligere vist at det er mulig å diskutere også EØS-direktiver i Høyre. Utgangspunktet er at det er et godt og rimelig prinsipp. Det er altså sånn at vikarbyråer, bemanningsbyråer, de fyller en viktig rolle i nær sagt et hvert arbeidsliv. Det er sånn at mange bedrifter, partier, organisasjoner, offentlige etater vil ha av og til behov for å kunne ta inn folk på midlertidige kontrakter, eller i hvert fall ta inn folk midlertidig. I dag så er jo reglene sånn i praksis at det er full mulighet til å betale mindre når du da leier inn en person, enn du gjør for vedkommende hvis han eller hun var ansatt i din virksomhet. Prinsipielt så kan man godt diskutere det opp og ned i mente, men det som er åpenbart er at faren ved en sånn politikk, det er jo selvfølgelig at det på sikt gjør at det blir mer attraktivt å ha folk som vikarer, eller ha folk fra bemanningsbransjen, og at det dermed er med på å underminere prinsippet om at man skal ha fast ansettelse. Det andre er jo at bemanningsbransjen, selv om de store aktørene er seriøse, så har det jo også i bemanningsbransjen vært enkelte aktører som har vært det vi må kunne kalle useriøse. Det vi ønsker å oppnå, det er jo veldig enkelt. Vi ønsker å gjøre livet lettere for de som følger loven, er anstendige arbeidsgivere, de som har skikkelige vilkår og leier inn på ordentlige vilkår, og så ønsker vi å gjøre det vanskeligere for de som er useriøse. Jeg synes at noe av kritikken mot vikarbyrådirektivet har vært veldig merkelig, for det er jo veldig rart nettopp fordi at likebehandlingsprinsippet isolert sett i hvert fall vil gjøre det dyrere for mange å leie inn enn i dag. Og det må jo også være et godt prinsipp for de som er da mer skeptiske enn Høyre til bemanningsbyråene. Jeg har også lyst til å understreke at deler av debatten har inneholdt beskrivelser av bemanningsbyråene som jeg mener er sterkt overdrevet. Det er altså ikke sånn at det jevnt over hersker vill vest-tilstander i norsk bemanningsbransje, selv om jeg sier at det finnes noen useriøse aktører. Det er heller ikke sånn at det er mindre bra i utgangspunktet å være ansatt i et bemanningsbyrå, og det er også verdt å få med seg at tall fra bemanningsbransjen selv viser jo at veldig mange av de som starter yrkeskarrieren i bemanningsbransjen, de går videre til fast jobb. Det er altså for mange en mulighet til å komme seg inn i arbeidslivet. Så dette er rett og slett en måte å organisere, rydde opp på, samtidig som det er et håndslag til de seriøse delene av bransjen. Det har også vært viktig i behandlingen for Høyre å understreke at vi også legger regjeringens lovforståelse til grunn. Det vil si at vi legger ikke til grunn at EUs vikarbyrådirektiv i seg selv skal innebære en endring av arbeidsmiljøloven. Det har vært et viktig signal å sende også utad, ikke minst til de som har vært skeptiske til vikarbyrådirektivet. Når det gjelder den såkalte tiltakspakken som har kommet fra regjeringen, så slutter jeg meg fullt og helt til de betraktningene som saksordfører Kjell Ingolf Ropstad fra Kristelig Folkeparti hadde, men vil bare understreke igjen at flere av virkemidlene man bruker her, de innføres på en annen måte enn når de kommer i allmenngjorte områder. I allmenngjorte områder så har man da en allmenngjøringsnemnd, man har et strengt dokumentasjonskrav. Her er man føre var, altså man innfører virkemidler som mange oppfatter som ganske radikale og drastiske, men uten at man har dokumentert og hatt en skikkelig prosess på dem. Så man har altså ikke tydeliggjort hvorfor de trengs eller dokumentert det. Og dette er også et lite apropos til diskusjonen om trepartssamarbeidet som vi hadde tidligere i dag. For det er verdt å merke seg at store deler av arbeidslivet og næringslivet er veldig kritiske til mange av disse tiltakene. Og da kan man selvfølgelig velge å se bort fra det og ignorere
utspillene eller innspillene fra næringslivet. Man kan velge å avfeie det som bare arbeidsgiverinnspill. Men det vil i så fall være et alvorlig brudd med tankegangen bak trepartssamarbeidet, som jo ikke at man skal være enig i ett og alt. Hvis det var tilfellet, så ville jo Arbeiderpartiet gått mot vikarbyrådirektivet, som en samlet norsk fagbevegelse også mot, men som at man da lytter til og tar innspill og forsøker å finne en balanse mellom forskjellige interesser. Helt til slutt så vil jeg bare understreke da at også i Høyres votering så kommer vi kommer da til å votere sånn at vi stemmer for de delene av tiltakspakken som vi mener viktige, og som vi mener trengs, og som vi mener godt gjort, samtidig som vi også da gjennom votering kommer til å stemme mot de 2 eller 3, altså få punktene som vi ikke støtter i denne omgang.